rett ut for den her skaren, vet du. Denne tønnen her skulle jeg ikke bli gitt på huet på. Vi kan se det, men denne skaren her, den datte jeg med. Her er det 4 meter, da. Og det ene beinet gjør bare sånn sinnssykt vondt. Da er jeg tilbake på Dyranutt. Der gikk så gæle i desember i fjor. Så det er litt rart. Skal vi ta oss en liten tur her? Det er rart å være her igjen. Men ute på vannet her så skulle jeg gjort en annen avgjørelse, gitt. Men sånn ble det ikke. Nå blir det spennende å se om vi klarer å finne det stedet jeg datt ned. Et eller annet sted bort på siden her skal det være. Da er jeg litt spent. Den der skal smake digg. De var jo kjempegode. Nå går det faktisk frysninger nedover ryggen på meg. Nå har jeg funnet nøyaktig hvor jeg kjørte ut. Ja, jeg tror 4 meter er ikke å overdrive i hvert fall. Man tenker at når det er skavl ut her. Det var ganske rett ned, for jeg traff ikke noe før jeg traff bånd. Så blir det ganske mange meter, altså. Ja, det stemmer litt med fasongen også, for jeg husker at det var liksom sånne kanter opp. De kantene du ser der sånn. Det var en kant som jeg måtte gå langs. Hele veien her, og så opp. Så jeg gikk opp borti der. Borti der. Nei, eller var det der borte? Nei, det er jeg garantert. Jeg er helt sikker at jeg står ganske nære det stedet jeg datt ned. Det er ikke mange meter unna nå. Å fy flate, jeg har vært heldig, ass. Der oppe er toppen. Her er det noen meter ned, ass. Og som jeg har sagt før også, hadde jeg gått 50 meter lenger nord, så hadde det gått helt fint. Og det stemmer også. Og se her da. Se her. Det er flate noen lite grøsninger gjennom ryggen min igjen, altså. Her ligger den, og den flyter ned her. Og oppi der, ved den steinen cirka.
den svære steinen der. Og her ligger... Her ligger det. Skal jeg la det kameraet stå her? Skal jeg gå opp på andre siden? Skal vi se om vi får noe inntrykk. Får et inntrykk av hvor høyt det er da. Vi må se hvor liten jeg er der borte. Skal jeg sjekke hvor mange meter over havet jeg er når jeg er her. Og så skal jeg teste det samme der oppe. Og så tror jeg vi kanskje kan plusse på litt på grunn av den skaveren. Da får vi kanskje en sånn mer nøyaktig måling av hvor høyt det er. GPS-en, når jeg tar høyde for unøyaktigheten, sier 7 meter. Og det er nok ikke så gærent. Og så hadde vi skavl da. Så klart det lå snø der nede også, men... jeg har sagt 4, jeg. Så snakker vi kanskje... i hvert fall 7 meter. Og nå er det jo skrått nedover her, men med den skavlen så ble det faktisk rett ned, for jeg traff ingenting før jeg var i bånd. Det er utrolig altså at det gikk så bra. Det har vært noen som har vært med en, vet du. Nei, det var rart å være her og se det altså. Jeg ble litt overrasket av hvor høyt det var. Ja, men det var litt rart å være her, men det var litt moro. Så da var det for denne gang. Da skal jeg dra med meg noen nedvarme multer på veien tilbake til bilen. Og så ses vi snart igjen da. Ha det godt da!